Hei, velkommen til Familieliv del 2. Dette er 50 timers samfunnskunnskap, og jeg heter Lucy Mokuri. Dette er en fortsettelse fra forrige gang, fra del 1, og da begynner vi med å snakke sammen. Her er noen spørsmål. Er barn beskyttet av egen lov i andre land du kjenner til? Er det noen andre land du kjenner til hvor barna er beskyttet av loven? Det kan dere snakke om. Hva betyr det for foreldrene at det finnes en barnelov? Hva tror dere dette sier? Hva tenker foreldre, spesielt de som kommer fra andre land når de kommer til Norge? Hva tenker dere? Hva skal til for å ha et godt liv for et barn? Forskjellige land mener forskjellige ting når det gjelder å ha et godt liv. Men hva betyr det for et barn? Jeg kan bare si at i noen land så er barn forventet å gjøre ganske mye. Mens det er helt andre ting som er forventet av et barn i Norge. Dette kan dere diskutere. Hva slags rolle bør foreldre ta når 15-åringen skal velge videregående utdanning? Hva skal foreldrene gjøre eller sier? Hvilken bestemmelse i barneloven er den viktigste, synes du? Så når du ser gjennom barneloven, hva er det du mener er viktigst for deg? Barneoppdragelse. Barneoppdragelsen kan være forskjellig i ulike familier, samfunn og kulturer. Avhengig av hvor man kommer fra, det kan hende at de oppdrar barna på forskjellige måter. Foreldrene har hovedansvaret for å oppdra barna sine, selv om de også påvirkes av andre voksne i barnehage, skole og i fritidsaktiviteter. Så selv om i Norge det er foreldrene som har hovedansvaret for å oppdra barna sine, men barna kommer i kontakt med andre i løpet av en dag, og da kan de påvirkes av de personene de møtes. Målet med barneoppdragelsen er blant annet at barn skal lære å være deltakere i samfunnet, at de skal få gode grunnleggende verdier, og at de skal kunne leve et godt liv. Dette er målet for alle. Alle som har barn, har lyst at deres barn skal få et godt liv. Men i den så er det at vi må oppdra dem riktig. Og det som kan være litt forskjellig fra land til land, er at i andre land, eller i noen land, kan det hende at det er andre enn foreldre som også har hovedansvaret. For eksempel oppdrar du barna i en stor familie, så kan det hende at disse besteforeldrene har veldig mye å si når det gjelder dette barna. Men i Norge, det er bare foreldrene som har hovedansvaret når det gjelder deres barn. Foreldre ønsker å være sammen med barna sine, og de ønsker å vite mye om barnas liv i den tida de ikke er sammen. Det er ikke sånn som i andre land hvor kanskje noen bare sender barn på skolen, og så skal de hentes når skolen er ferdig, eller skal de gå hjem når skolen er ferdig. Her har foreldrene også lyst til å vite hva er det som skjer med barnet deres på skolen. De legger derfor stor vekt på å ha et godt samarbeid med barnehage og skolen. De fleste foreldre synes også det er viktig å kjenne vennene til barna og deres foreldre. Her er det sånn at du må samarbeide med skole for å virkelig vite hva det er som
skjer med barna? Hva lærer barna på skolen? Hva andre aktiviteter holder de på med? Dette er ganske viktig for mange. Også når for eksempel barna dine begynner å få venner, og de sier jeg vil være hos den og den personen, så må du egentlig vite hvor han skal. Og da er det greit å bli kjent med foreldrene til de andre barna, hvor de barna som besøker hverandre. Så at dere vet, barna deres, når de sier vi skal til Mathias, så vet du at hvor de skal. Og du kjenner til foreldrene og kan ringe og si, kanskje hvis noe skjer, så kan du ringe foreldrene til Mathias og si at kanskje ditt barn skal komme hjem nå. Synet på barneoppdragelse har endret seg. Tidligere ble barn sett på som små voksne, og de måtte ofte jobbe for å bidra til familiens inntekter. Så det er ikke veldig lenge siden, kanskje litt over 100 år, at barna ikke skulle jobbe i Norge. Her var de også, de bidro også til familieinntekter. De måtte jobbe, de måtte gjøre forskjellige ting. Dette er praksis som egentlig under barneloven ikke er lov. Men det fortsetter i noen land. Og det er derfor ganske viktig for man å kjenne til disse lovene. I dag er barndommen en tid for lek, læring, og det blir ikke satt krav til barn på samme måte som før. Så i dag skal barna være barn mens de er barn. De skal kunne leke og lære i den tiden de er barn. Mye av det ansvaret som kommer senere, kommer sikkert etter noen år. Men så lenge barn er barn, den beste måten å lære dem ting på er gjennom lek. Og det er veldig viktig for utviklingen. Det er en stor glede og et stort ansvar å ha barn, men de aller fleste foreldre synes av og til at barneoppdragelsen kan være vanskelig. Barna gjør ikke alltid som foreldrene ønsker, og noen ganger blir foreldrene slitne, sinte og oppgitte. Det er ikke bare å oppdra et barn. Barna noen ganger vet ikke hva er deres beste. Og da kan de gjøre ting som kan skade dem, og de kan gjøre ting som ikke er riktig. Og det er derfor foreldrene skal oppdra barna, vise dem hva er riktig, hva er feil. Og på den måten så skal barna lære for fremtiden. Men i disse dager hvor begge foreldrene er i jobb og barna på skolen, og når man kommer hjem så er kanskje man sliten og det er mange, mange forskjellige ting man må gjøre, så kan man bli sint hvis barna ikke gjør som mamma eller pappa sier. Og dette her er at man må finne en måte å snakke med barn på. Som alle vet, det er ikke lov å slå barna, og det er ikke sikkert at hvis man hadde hatt lov, at det er den beste måten å oppdra barna på. Hvis barna er redd og gjør ting fordi de er redd, da har de ikke lært noe. Og det er derfor ganske viktig for at foreldrene skal lære barna og løse problemet uten at de er sinte. Er du veldig sint, så ta deg tid før du begynner å snakke med barn. Og du må alltid være veldig rolig når du snakker med barn. Fordi skal du lære barna å snakke rolig, til og med når de er sinte,
så hjelper det ikke at du skal begynne å skrike selv når du er sint. De kan da for eksempel søke råd hos noen som kan mye om dette. Diskutere med andre foreldre, lese bøker om emnet eller finne informasjon på internett. Det er godt å ha tenkt gjennom hvordan man som foreldre kan opptre i problematiske situasjoner før de oppstår. Så tenk deg nøye, hva er det jeg vil gjøre hvis jeg blir veldig sint fordi at barna mine har gjort noe? Tenk før det skjer. Det skjer, det alltid skjer. Og da er det mange ganger, hvis du har lest disse bøkene som er skrevet for foreldrene, de hjelper veldig mye med å fortelle man gangen til når sånne ting oppstår, og hva er det vi kan gjøre. Så det er veldig, veldig viktig. En annen ting som er viktig, er å snakke med de som også har barn. Hva gjør dere når sånn og sånn skjer? For eksempel en tenåring som sier han skal til en venn, og så drar han ikke dit, kanskje drar til byen. Hva vil du gjøre, og hvordan vil du snakke med han? Det er greit å tenke før det skjer, fordi da er du rolig når du snakker, og du har tenkt gangen i hvordan du skal løse problemet. Her skal dere snakke sammen. Hvordan kan barnehage og skole være med på å støtte foreldrene i barneoppdragelsen? Hva vil du at barnehage og skolen skal gjøre for å hjelpe deg som mamma eller pappa? Er det noe som dere kan diskutere? Det er alltid greit også å diskutere med de på skole, eller lærerne på skole og i barnehagene også. Snakk sammen om synet på barneoppdragelse i Norge. Hva syns du om barneoppdragelse i Norge? Hva tenker du når du hører at det er bare mamma og pappa som har hovedansvaret, og de andre, selv om andre kan hjelpe eller kan påvirke, så er det egentlig bare to personer som har hovedansvaret. Snakk sammen om utfordringer i barneoppdragelsen. Barneoppdragelsen, det går ikke uten problemer. Hva er disse problemene som dere kan tenke dere kommer når vi skal oppdra barna våre? Å leve i to kulturer. Så de fleste barn som er født av innvandrere, lever i to kulturer. Hjemme så har de foreldre som kommer fra andre land, som kan ha forskjellig syn på barneoppdragelse. Men ute så følger de etter den norske loven og det som skjer i Norge og samfunnet som sett. Alle mennesker er født inn i et samfunn og en kultur. I denne kulturen lærer vi hvordan vi skal leve sammen, hva som er viktig og er galt, og hvordan vi ser på vår plass i verden. I noen kulturer så er det at man har en bestemt rolle. Er du en dame, så skal du gjøre bestemte oppgaver hjemme. Er du en mann, så har du bestemte oppgaver. Er du en gutt, eller en sønn, en datter, så har man forskjellige oppgaver. Så her, og hva er riktig, hva er galt i deres kultur? Når man kommer til Norge, så finner man at kanskje i Norge, sånn er det ikke, for her er det likestilling. En mann kan lage mat, en dame kan fikse bil, for eksempel. Og da blir det litt vanskelig for noen. Men her
å leve i to kulturer når det er et barn. Det kan være vanskelig. Barn lærer både av foreldrene og av samfunnet rundt seg. Forskjellige kulturer vil se forskjellig på enkeltmenneskers rolle. For å gjøre det litt lettere å forstå disse forskjellene, kan vi dele kulturene inn i to hovedgrupper. Vi kaller disse to gruppene for jeg-kultur og vi-kulturer. Hva er det vi mener med dette her? Det kommer vi tilbake til. Men her, som vi sier, barna lærer fra foreldrene sine, og så lærer de fra samfunnet rundt seg. Fra når barna går ut av huset, tar buss, kommer på skolen, det er andre ting som gjelder der. Og der er det veldig viktig. Så den rollen som kanskje noen kultur, som jeg forklarte, i noen kultur, så er du forventet å gjøre det, og i noen andre så er du forventet å gjøre noe annet. Men når du kommer i et samfunn som det norske samfunnet, da er du forventet å være bare et menneske og er likestilt på alt. Og da kan det være litt annerledes på hva foreldrene dine forventer, og hva du forventer selv av samfunnet. I en jeg-kultur er enkeltmennesket viktigst. Eksempler på positive verdier er selvstendighet, likeverd og likestilling. I en vi-kultur er det gruppa som er viktigst. Eksempler på positive verdier er lydhet, respekt og gode relasjoner. Så her ser dere hvor forskjellige disse gruppene er. Den ene, jeg-kultur. En person vil være selvstendig, ikke være avhengig av andre. De vil klare seg selv. De vil ha likeverd, likestilles med alle andre. Og de vil også ha likestilling, om det er på jobb, hjemme, uansett hvor det er. Men i den andre gruppen av vi-kulturer, så er det lydhet, at man lytter til hva man blir fortalt, gjør hva man får beskjed om, og så viser respekt til andre og har gode relasjoner. Nå ser dere hvor forskjellige disse to kulturene er. Barn som vokser opp med to kulturer kan av og til måtte forholde seg til et sett regler hjemme og et annet sett ute. Det kan være ulike meninger om hva som er høflig og riktig, og det kan være ulike forventninger til barnets oppførsel. Her er det sånn at barna i Norge kan si hva de mener. Og i noen land, så når barna sier hva de mener, de voksne mener det er respektløst. Egentlig er det ikke fordi at her i Norge barna oppdras til å kunne si sine egne meninger. Og da hvis man kommer fra et hjem hvor du bare blir fortalt hva du skal gjøre, så kommer du til, og så er du ut i samfunnet hvor du er forventet til å si hva du mener, dette kan være forvirrende. Og da må man snakke sammen, snakke med barn. Fordi dette er ganske viktig. Hvis du er mamma eller pappa, snakk med andre mamma og pappa. Fordi at det er så viktig at barna ikke være forvirret. Og kanskje når de kommer hjem, de later som de hører på dere, eller bare gjør hva dere sier. Men når de er ute, så er de forventet andre ting. Det kan være vanskelig. Snakk sammen. Diskuterer forskjellene mellom vi-kulturer og jeg-kulturer. Er grensene mellom dem helt klare? Så dette er noe som dere må tenke etter det jeg har sagt i forrige slide. Hva tenker dere?
Er den norske kulturen en vi-kultur eller en jeg-kultur? Eller noe midt imellom? Hvilke dilemmaer vil en som kommer fra en vi-kultur møte i en jeg-kultur? Så en som kommer fra hvor respekt er viktig, gode relasjoner er viktig, og lydhet er viktig. Hva slags problemer eller dilemma vil de møte i Norge? Hvilke dilemmaer vil en som kommer fra jeg-kultur møte i en vi-kultur? For det er disse dilemmaene som gjør at det er vanskelig å forstå hverandre. Når du kommer til en person som du forventer skal gjøre hva personen har fortalt, men denne personen vil være selvstendig og bestemme selv. Hva kan være problem her? Og så diskuterer barneoppdragelse i en jeg-kultur og i en vi-kultur. Barnevernet. Omsorg for og oppdragelse av barn er først og fremst foreldrenes ansvar. Noen foreldre kan ha behov for hjelp i kortere eller lengre periode. For eksempel på grunn av en vanskelig livssituasjon. Barnevernet kan bistå barn og familier i slike situasjoner. Det er barnevernskontorer i alle norske kommuner. Så her er det, jeg vet det er mange som redder barnevernet, men egentlig de er der for å hjelpe en person eller en familie, barn eller familie som er i vanskelige livssituasjoner. Det kan være langtidssykdom, eller det kan være dødsfall i familie. Det kan også være skilsmisse. Så i sånne situasjoner hvor det er veldig vanskelig, barnevernet kan komme inn i bildet for å støtte familien. Men det er ikke alle som helt forstår hvordan barnevernet virker. Hvis du ikke vet hvordan de jobber, det er lov å ta en telefon, stille spørsmål, og det er mye som er skrevet som finnes på internett på kommunens webside. Barnevernets historie i Norge skriver seg fra 1800-tallet. Norge ble det første landet i verden som opprettet et offentlig barnevern for å hjelpe barn i sårbare livssituasjoner og barn med behov for ekstra hjelp og beskyttelse. Den første loven, vergerådsloven, trådte i kraft i år 1900. Så her er det Norge har vært foran når det gjelder å hjelpe barna som har vært i vanskelige livssituasjoner, eller som har hatt problemer hjemme. Og som dere ser, dette her har holdt på, eller de har holdt med på dette her siden 1800-tallet. Mange andre land, de begynte å se på barneloven på grunn av FN. Når FN kom med barneloven, og når det ble skrevet ned hvor alle land måtte signere, men alle som hadde lyst til å signere loven og bruke det, kunne det. Men det er veldig, veldig få land som kanskje ikke har gjort det. Jeg tror det er bare to land som ikke har gjort det så langt. Men Norge, som dere hører, de har hatt barnevernet, eller en slags barnevernet, fra 1800-tallet. Barnevernet er der for barn som trenger hjelp. Så først og fremst er de der for barn. Barnevernet skal sørge for at barn og unge får en trygg oppvekst. Så de skal passe på at barna vokser som de skal, og de skal være trygge. Ingen barn skal være redd.
Barnevernet skal gi barn, unge og familier hjelp og støtte når det er vanskelig hjemme. Så barnevernet kommer å hjelpe familier fordi at barn og unge trenger å være på et trygt sted. Barnevernet har ulike hjelpetiltak. For eksempel veiledning, avlastning og støttekontakt. Foreldrene kan selv be om disse tjenestene. Så veiledning, det er når du ikke vet hva du skal gjøre fordi at du har problemer med ditt barn. Da kan du snakke med barnevernet, og de kan hjelpe deg med hvordan kanskje dere kan takle situasjonen. Avlastning. Det kan være for eksempel hvis dere har et stort problem med kanskje ungdom eller barn også. Det kommer an på kanskje det er sykdom i familie og andre ting. Det kan hjelpe med at dere får støtte til at noen hjelper dere noen ganger. Så at man kan slappe av noen ganger. Støttekontakt er at man kan møte noen som kan støtte dem i forskjellige ting. Men det er foreldrene som må be om disse tjenestene. Barnevernets viktigste oppgave er å beskytte barna, helst i samarbeid med familien. Så de vil beskytte barna, men de vil gjerne gjøre det sammen med familie. Det er bare hvis familie ikke vil samarbeide med barnevernet, da kan det bli et problem. Hvis det er nødvendig, kan barnevernet finne en ny familie til barn som trenger beskyttelse mot foreldrene sine. Nå er det sånn at det er noen foreldre som kanskje drikker litt for mye, eller kanskje slår barna sine, eller gjør ting, kanskje er noe til stoff eller narkotika. Og da er det ikke et godt miljø for barn å vokse i. Og da kan sånne situasjoner gjøre at barnevernet fjerner barn fra den familien. Og så kan de finne en annen familie som skal hjelpe dette barna. Alle som jobber i barnevernet har taushetsplikt, ja. Alt som kommer til barnevernet, det kan ikke fortelles videre til noen andre. De jobber med saken der, og det er derfor uansett hvor mange som kommer og sier barnevernet har gjort noe, de kommer til aviser, det er skrevet artikler, barnevernet kan aldri snakke om det som har skjedd. Alle som jobber med barn har plikt til å melde fra til barnevernet, hvis de har mistanke om vold i familien. Er du lærer i en barnehage eller skole? Driver du fritidsaktiviteter hvor du ser det er et barn som kommer og du begynner å bekymre deg eller å få mistanke at det barnet har det ikke bra, så skal du faktisk melde det til barnevernet. Det er en plikt. Alle som er bekymret for et barn, bør melde fra til barnevernet. Så det var det samme vi sa. Hvordan kan barn og voksne kontakte barnevernet? Alle kommuner har en barnevernetjeneste som er åpen på dagtid. Både barn og voksne kan henvende seg dit på kveld og natt og i helger. Kan barn og andre som er bekymret for et barn ringe alarmtelefonen for barn og unge på telefon 116 og 111. Dette er det nummeret som kan ringes som går til barnevernet uansett hvor du er i Norge. Så du kan ringe fra hvor du er og du kommer i kontakt med barnevernet. Diskutere barnevernets rolle i det norske samfunnet. Så hva tror du, hva tenker du, hva er deres rolle? I hvilke situasjoner kan barn trenge å bli beskyttet mot sin egen familie?
Er det noen situasjoner som du tenker at vi kunne, eller staten kan beskytte barn mot sin egen familie? Noen ganger er det veldig vanskelig med dette her, fordi at man har forventet at barna skal få den kjærlighet de trenger og omsorg de trenger hjemme, men det er barn som ikke gjør det. Og vi vet at det er noen barn som har dødd, hvor det har vært familiemedlem som har gjort det. Så i hvilke situasjoner kan barn trenge å bli beskyttet fra sin egen familie? Mange som er nye i Norge er veldig skeptiske til barnevernet. Hvorfor er det slik, tror du? Hvorfor er det så mange som er redde barnevernet, tror du? Tror du kanskje de mangler informasjon, eller tror du kanskje de hører på folk som ikke vet hva de snakker om? Hva tror du? Dette er det jeg hadde tenkt å si når det gjelder familieliv del 2. Nå er vi ferdig med familieliv, så jeg er tilbake med neste kapittel. Ta kontakt hvis det er noe du ikke forstår. Takk for nå.